Hei, her kommer en kort innføring i LO-favør advokatforsikring fra Anette Hallandvik og Dag Are Børresen i Help. Et spørsmål vi ofte får er, hvordan kan advokathjelp, som vanligvis koster kanskje pluss minus 2000 kroner timen, koste 79 kroner i måneden? Jo, forklaringen er enkel. 300 000 LO-medlemmer har allerede advokatforsikring, og når mange betaler litt hver i måneden, kan alle få den hjelpen de trenger når de har behov for det, til saken er løst. Og nå, Anette, kan du fortelle litt mer om hva man får for 79 kroner i måneden. Ja, advokatforsikringen den består av tre elementer. Og da har vi jo blant annet Min side. Der har du tilgang til en rekke digitale avtaler. Det kan være testament, samboeravtale, husleiekontrakt, kjøpekontrakt og flere. Ja, og så kan man også melde sak på Min side og følge med på nåværende sak, altså hvis man har en sak inne hos oss. Hva mer får man? Man får også ubegrenset med juridisk rådgivning. Og det betyr at man har så mange advokattimer man ønsker i løpet av et år på disse rettsområdene. Blant annet fast eiendom, arv, familie og barn, kjøpsrett, krenkende nettpublisering, ja. Hva mer må vi legge til da? Da er det også sånn at det er ikke alltid at saker løser seg bare ved rådgivning. Hvis man må gå videre med saken i rettssystemet, så dekker vi opp mot 3 millioner kroner. Og vi tar også motpartens omkostninger hvis man taper i retten da. Og hjelp deg til saken er løst. Takk for at du så på.